Ja, da kjører vi i gang igjen. Litt mer Excel. Så vi kan kanskje bare henvise til dette Excel-regnearket når det gjelder histogram. Si fra hvis det er noe som er uklart der. Og så har vi dette som heter tidsserieplott. Det er jo da bare å, når du har data som er observert over tid, og lage en sånn graf, typisk en aksjekurs eller noe sånt nå, over tid. Så får du et tidsserieplott. Så jeg har et regneark som jeg kaller for løgn 2 her sånn. Så hvorfor du kaller det for løgn. Ja, det er ikke egentlig løgn, men jeg har et eksempel på hvordan man kan bruke grafikk misvisende. Så det grafikk stort sett skal gjøre for oss, det er jo også å visualisere data sånn at vi raskt kan se og sammenligne for eksempel utvikling i to aksjekurser eller priser på to råvarer og så videre. Det som dere kan se hvis dere leser for eksempel Finansavisen, så har de en måte å de presenterer en masse grafer på slutten her sånn over alskens utviklinger i økonomi og sånt noe, men de gjør det på en måte at de uansett, hvis det er noe som øker fra et eller annet nivå til et annet nivå, så har de en sånn graf, og den går alltid med skala fra omtrent den laveste observerte verdien til den høyeste. Så hvis de skal vise to aksjekurser på den måten, så vil du ha data her et eller annet sted, og så har de disse to grafene. Når du ser på de to bildene der sånn, så er det helt umulig å si egentlig hvilken av disse som har hatt den beste utviklingen. Hvis du skal gjøre det, så må du finlese inn på skalaen her og se at denne nummer A, den går faktisk fra 5 og opp til 16-14 her sånn, 15-14. Mens aksje B her sånn, den går fra 7 og opp til 11. Så endringen her sånn, den er jo omtrent dobbelt så stor for aksje A som for B. Men når du presenterer figurene på den måten her sånn, så underslår du det bildet fullstendig. Og det er helt håpløst for egentlig som informasjon da. Så det man burde gjøre var å enten legge de på samme i samme graf. Da ser du plutselig at aksje A går vesentlig bedre enn aksje B. Eller å legge de i ulike grafer, men å ha forskjellig skala. Eller et alternativ er selvfølgelig å bruke en prosentskala da, som vil automatisk vise at denne her går fra 5 til 15, det er da 200% opp. Denne går fra 7 til 11, og det er noe sånt som 50% opp eller noe sånt. Så det er en enorm forskjell i utviklingen på disse to, men det opprinnelige bildet her sånn underslår det. Så det er grunnen til at jeg kalte det for løgn, det er at dette her er en veldig sånn vanlig måte å lyve med figurer på. Hvis du vil fremheve et resultat som at la oss si at dette var ett aksjefond og dette var et annet aksjefond, og du vil liksom bare gi følelsen av at disse fungerer like godt omtrent, så presenterer du bilder sånn uten å ta med skala. Så det å jukse med skalaen på det du måler her sånn, er en veldig fin måte å selge et eller annet budskap på. Det er jo ikke noe, det er jo ikke løgn, altså begge figurene er jo riktige, men de viser, de antyder noe som ikke er riktig. Så jeg har et annet eksempel også, på noe som heter løgn 1 her sånn. Det, hvis dere leser Motor, det gjør dere kanskje ikke, NAFs medlemsblad, det er et av verdens kjedeligste blader, tror jeg. Men jeg er noen NAF-medlem, så jeg får det av og til, og da ser jeg en sånn autoindeks, den har det nesten i hvert nummer.
De undersøker et eller annet som gjelder ja, bileieres fornøydighet med ditt og datt. Så det kan være total inntrykk av bilen eller verkstedsservice og så videre. Og de figurene, de ser alltid sånn her ut. De starter alltid helt ned på bånd her sånn. Og så går det opp til noe som ser kjempebra ut her sånn. Så jo høyere tall, jo bedre skal dette være. Så bildet ser alltid ut som at noen av disse bilmerkene er helt håpløse. Noen Opel her nede, Ford, Hyundai. Mens Audi, Volvo og BMW er liksom rager helt opp i himmelen her sånn. Og så ser du på skalaen her sånn. At den starter ned på 720. Og så går det opp til 880. Så en annen måte å presentere akkurat de samme dataene på, det er jo å ta dette her fra skala 0. Og så gjør du sånn. Så ser du at det, ja, i det store bildet her sånn, så er det kanskje ikke så kjempestor forskjell allikevel. Så det kan godt hende at dette her er helt ubetydelige statistiske forskjeller, for eksempel. Men det tar de da. De vil vel helst skrive om at det er noen slags forskjeller, og det blir litt lettere å skrive om det, kanskje. Å selge en historie sånn. Så de har alltid dette bildet her. Og igjen så er det da å spille med aksen på en av skalaene her sånn, for å fortelle et annet budskap. Så klart de som selger nå BMW og Volvo og sånt nå, de vil da ta dette bildet og når de refererer til den undersøkelsen. De som selger Opel vil da heller kanskje bruke det bildet hvis de da i det hele tatt gidder å nevne dette. Ok. Så det var første del av dagens program, det som gjelder Excel. Nå skal vi starte opp litt teori fra kapittel 8. Det er grunnleggende teori om estimering. Så bare finne notatene mine her sånn. Så Vision. Ja, så det er det som heter notat 2. Vi kommer neppe gjennom hele det i dag, men vi kan i hvert fall starte på det. Så dette her er vår egentlig virkelig statistikk. Begynner. Det som dere har gjort i det såkalt statistikk 1 er det vi kaller for mest sannsynlighetsregning. Det er et fundament for å drive statistikk. Men statistikk, det har med estimering basert på utvalg å gjøre i store grad. Så ja, vi skal se hvor langt vi kommer i dag. Vi skal i hvert fall jeg håper å komme til å snakke om det vi kaller for et konfidensintervall for et gjennomsnitt i en populasjon. Hvis vi er, ja, vi får se. Kanskje vi kommer også til å kunne estimere en andelsparameter sånn. Så det store temaet, eller et av de store temaene i statistikk, det er jo da forholdet. Hvis vi har en stor populasjon her sånn, vi har en parameter, et gjennomsnitt i den populasjonen. Vi tar et lite utvalg på n objekter fra populasjonen. Og så regner vi ut det vi kaller for x-strek her sånn.
Så er spørsmålet, hvordan forholder dette estimatet her seg til den virkelige parameterverdien vi skal estimere? Vi skal bli litt mer presise på det etter hvert, men det er liksom hovedtanken da. Så alltid når vi estimerer en parameter i statistikk, så vil vi bomme lite grann. Vi har noe vi kaller en feilmargin i et estimat. Og det er viktig å få kontroll på de feilmarginene og kunne beregne de eksakt. Og basert på feilmarginer så lager vi det vi kaller for et konfidensintervall for en parameter. Så det vil rett og slett være typisk et estimat pluss minus en feilmargin. Det er det som kalles et konfidensintervall. Så for å sette litt mer kjøtt på dette, sånn, la oss se på et eksempel. Hvis dette her er alle norske personbiler med dieselmotor, det er det vi kaller for populasjonen da, i statistikk. Populasjon. Så det er en svær mengde med objekter. Det kan være hva som helst. Det trenger ikke å være dyr selv om vi, eller mennesker, selv om vi kaller det en populasjon. Men her er det da alle norske biler med personbiler med dieselmotor. Og dette her er en svær mengde, sikkert flere hundre tusen. Så vi kan ikke gå inn og så måle alle disse bilene og lage oss et eller beregne dette gjennomsnittet her sånn. Så det vi gjør da, typisk, er å ta et utvalg. La oss si at vi tar 100 biler. Da tar vi mest mulig representativt utvalg av dieselbiler og måler presist utslippet på de. Så det er det vi kaller for her X1, X2, X3 ned til X100. Og disse tallene her sånn, de gir oss for eksempel X-strek, som er et gjennomsnitt i utvalg. Og det gir oss også et standardavvik i utvalget, hvis dere husker det. Det var da noe sånt som kvadratroten over 1 over 1 minus 1, og så sum av noe som vi holdt på med forrige uke. Ja. Ja. Så la oss si at vi gjør dette her sånn. Vi får gjennomsnittet 156. Det er altså gram per... Det står vel ikke det her kanskje, men det er da gram per kilometer typisk. Som er enhet på CO2-utslipp. Så vi har i gjennomsnitt 156, og variasjonen i dataene er uttrykt med standardavviket, som er 21. Så det betyr at disse dataene her, de ligger da med 156 som gjennomsnitt, og så er det variasjon fra bil til bil, selvfølgelig. Og den variasjonen, den er målt med dette standardavviket. Så det vi skal fram til i dette notatet her, sånn, det er hvordan vi beskriver usikkerheten i det estimatet her, når vi bruker den verdien til å estimere denne ukjente parameteren her. Sånn. Og det kommer gjennom et konfidensintervall. Og vi skal se at vi skal fram til den formelen her. Sånn. Så vi tar vårt estimat, som er x-strek, og så tar vi pluss minus 1,96, og så tar vi standardavviket i utvalget S og deler på kvadratroten av utvalgsstørrelsen. Ja, det skal vi se på ganske snart. Det kommer fra standard normalfordeling, hvis dere husker. Ja. Jeg skal vise dere hvorfor det kommer akkurat 1,96 der sånn.
Det har med at den kutter av 95% sannsynlighet I en standard. Hvis du tar minus og pluss 1,96, så har du akkurat 95% sannsynlighet I en standard normalfordeling. Men det en liten historie før vi kommer til å skjønne akkurat hvorfor det tallet må inngå her. Jeg skal bare vise dere nå at dette blir... Dette det vi kaller en 95% feilmargin I det estimatet. Så hvis vi regner pluss minus denne her, så får vi sånn cirka fra 152 til 160 I for vårt konfidensintervall. Så vi har estimatet her. Og så tar vi pluss og minus feilmargin. Da kommer vi til 151,9 og 160,1. Så det betyr at vi har redusert usikkerheten I estimatet vårt. Vi har I hvert fall en ganske god tro på at den ukjente parameteren skal ligge et eller annet sted I dette intervallet. Her, sånn. Så det sånn vi tolker det. Så vi må alltid tåle en liten usikkerhet for at vi faktisk bommer her sånn, men vi har en sannsynlighet på en måte på 95% for at dette intervallet inneholder den parameterverdien vi har ute. Det et konfidensintervall. Ja, så det tallet der sånn. Vi skriver gjerne ME, det engelsk margin of error, og så 95. Fordi vi ville ha 95% sikkerhet. Det kalles en 95% feilmargin. Du ser på formelen her sånn at vi deler på kvadratroten av utvalgsstørrelsen. Så hvis du øker n, så vil roten av n bli større, og hele feilmarginen her blir mindre. Så det betyr at større utvalg gir et gir mindre feilmarginer. Det ganske intuitivt. Så hvis jeg hadde I stedet 200 biler her sånn, så ville jeg få et litt mer presist estimat. Fordi jeg ville da dele på kvadratroten av 200 og ikke 100. Så vi skal... Jobbe litt. Ja, det... Dette kan kanskje stå her. Så det stadig det vi snakker om. Vi har estimat, la oss si 156. Men vi egentlig interessert I en parameterverdi som gjelder for en stor gruppe av objekter. Det vi kaller en populasjon. Og forholdet mellom estimatet og denne verdien det som interessant. Typisk så vil vi aldri klare å finne en sånn parameter. Vi klarer bare å finne estimater, så vi må vite hvor mye usikkerhet det I sånne her. Så vi skal prøve. Dette kanskje en av de vanskeligste ideene I hele kurset. Dette helt sånn grunnleggende estimering. Men vi skal prøve å ta hovedideen her sånn I hvert fall. Så det vi må skille mellom, det det vi kaller for et estimat. Så det en spesifikk verdi basert på et gitt utvalg. For eksempel denne her sånn. Og så har vi noe som vi kaller for en estimator. Da tenker vi på som en stokastisk variabel som gir oss sånne estimatverdier. Så skal vi prøve å forklare hvorfor vi trenger å tenke på en stokastisk variabel her sånn. Så skal vi se. Ja. Så la oss si at vi har et utvalg her sånn. Vi vil estimere en sånn my parameter. Et gjennomsnitt I en stor populasjon. Og så tar vi utvalg på n objekter og regner ut gjennomsnittet I utvalget, og så får vi
et eller annet. Vi får jo da alltid et eller annet tall. Det kan være 7,45. Så la meg tegne igjen en populasjon her, en stor gruppe. Og så tar vi ett utvalg på n objekter. Regner ut x-strek. Og får denne verdien der sånn. Ok, så da blir det vår gjetning på my, men sånn isolert sett så ikke den så veldig mye verdt, fordi vi har foreløpig ikke noen idé om usikkerheten i estimatet. Så vi vet ikke nå om my kan være 5 eller 10 eller 100 for den saks skyld. Vi har ikke noen styring på usikkerheten her foreløpig. Så store spørsmål er, hvor nær er denne verdien 7,45 til den parameterverdien som vi skal estimere? Så det eneste vi kan si foreløpig er at ok, vi har en stor populasjon, vi tar et tilfeldig utvalg. Og det er helt usannsynlig at vi treffer eksakt den sanne gjennomsnittsverdien. Så vi tror sannsynligvis at den ikke er lik mye. Og så tror vi at ut fra intuisjon at i hvert fall hvis vi har et relativt stort utvalg, så bør x-strek være nær my. Men dette her blir veldig vagt foreløpig. Men følelsen er kanskje at jo større utvalget, jo nærmere skal estimatet ligge til et sånne parameterverdien. Men spørsmålet er hvordan kan vi få noe mer presist ut av dette her sånn? Jo, da trenger vi en eller annen god idé. Og det var det noen som fikk en eller annen gang. Og den ideen er å tenke seg at ok, denne verdien som vi fikk her sånn, den kom ut fra et slags eksperiment som var å trekke ut akkurat de n objektene vi fant her sånn, og så regne ut x som da tilfeldigvis ble 7,45. Og så tenker vi oss, altså i praksis så kommer vi bare til å ha ett utvalg, men vi kan tenke oss i teorien at vi repeterer dette her sånn. La oss si at jeg tar et nytt utvalg fra den populasjonen her sånn. Av samme størrelse. Regner ut x-strek. Og får da ganske sikkert ikke akkurat det samme her sånn. Så kanskje vi får 7,86 neste gang vi gjør dette. Så dette var x fra utvalg 1, hvis vi setter sånn. Her kommer x, eller x-strek da, fra utvalg 2. Og da skjønner dere kanskje at vi kan jo tenke oss at vi bare gjentar dette her nå flere ganger. Stadig nye utvalg. Regner ut, tenker oss at vi regner ut x-strek. Og da vil vi i teorien få gjennomsnitt som ligger på en eller annen måte sånn her. Og så er den store nøkkelen her sånn, det er da også å koble. Da tenker vi oss egentlig at x-strek er en slags stokastisk variabel. En tilfeldig variabel hvor utfallet avhenger av det faktiske utvalget vi tok. Så nøkkelideen her sånn, det blir å snakke om sannsynlighetsfordelingen. Til x-strek. Det høres jo litt mystisk ut, men når vi tenker på dette som et eksperiment, så får vi, ser vi at vi får ulike verdier her sånn, så det må på en måte ligge en sannsynlighetsfordeling under her sånn. Og det som er magisk her sånn, det er at vi kan fastslå på en måte hva slags sannsynlighetsfordeling vi skal bruke her sånn.
Vi skal se at det er det som gjør at vi kan regne ut disse feilmarginene faktisk. Så ideen dere helt intuitivt så ser dere at hvis vi gjør dette her mange ganger så får du en slags sånn idé om variabiliteten her sånn. Og da tenker vi også at okay, myen bør vel sitte innimellom her et eller annet sted, og feilmarginen bør ha noe med variasjon i dette bildet her sånn å gjøre. Så vi tenker oss ekstrekt nå som en stokastisk variabel, det vil si som en estimator. Og spørsmålet er hvordan verdiene på denne variabelen forholder seg nå til my. Så her presiserer vi kanskje den distinksjonen mellom verdiene 7,45 som vi fikk og 7,86 på det andre. Det er det vi kaller for estimater. Men når du tenker på den her karen her sånn, tenker på hele eksperimentet og regner ut x-strek som en stokastisk variabel, så kaller vi det en estimator. Og estimatoren har da en sannsynlighetsfordeling, og det er den vi skal bruke til å knekke den her i nøtta. Ja. Tror jeg skal hoppe over dette her. Dette er helt sånn generelle egenskaper til estimatere. La oss hoppe over det i første omgang. Og så jobbe videre bare med x-strek, så ikke vi blander inn for mye på en gang. Så vi har et helt sånn fundamentalt, eller to fundamentale resultater i statistikk. Så se på det første her sånn. Det sier ganske enkelt at hvis n ikke er alt for liten, vi må ha et utvalg som er kanskje 30 eller større enn det, da blir det faktisk sånn at x-strek som estimator er normalfordelt. Forventet verdi på x-strek er my, det vil si den forventede verdien til dette til estimatoren er den samme som snittet i populasjonen. Det betyr at vi i gjennomsnitt, når vi gjør det mange ganger, så gjetter vi i gjennomsnitt riktig. Og standardavviket til x-strek er standardavviket i den store populasjonen her sånn, delt på kvadratroten av n. Så det betyr at hvis du nå skulle gå i gang og så ta gang etter gang utvalg på størrelse 100 fra denne populasjonen her og tegne opp gjennomsnittet du fikk i hvert tilfelle, så vil du til slutt få noe som var, eller da vil du se data fra en normalfordeling. Og forventningsverdien i den normalfordelingen er faktisk lik myen her sånn, som fortsatt er ukjent. Og standardavviket, altså spredningen du vil se her, er knyttet til spredningen i hele populasjonen, men også til utvalgsstørrelsen n. Sånn. Og dette her har kommet nesten på en magisk måte til å gi. Ja, vi skal bruke faktisk det resultat 2 som utgangspunkt, men la oss bare skrive hva dette betyr. Hvis jeg nå standardiserer denne variabelen her sånn. Det betyr standardisering av en normal variabel betyr jo alltid at jeg tar variabelen, jeg trekker fra forventet verdi, deler på standardavvik. Så vil den bli en standard normalfordelt variabel.
så i vanlige eller mange statistikkbøker så vil du se at man begynner å jobbe med dette sånn, og så finner du da noen feilmarginer som vil involvere sigmaen. Og det kunne vi godt gjort, men problemet med det at vi vil ikke ha feilmarginer som involverer sigma, for når vi gjør statistikk her sånn, så begge disse to typene her sånn, de nesten alltid ukjente. Vi skal nettopp estimere den ukjente parameteren my, og hvis vi da får en feilmargin som krever at vi må kjenne sigma, så vi på litt sånn tynn grunn egentlig. Så i stedet for å gå gjennom det og så kaste bort tid den har sagt, så går vi til det som resultat 2. Vi skriver 1 på den. 2. Hva skjer her hvis vi... Ok, dette her nå standard normalfordelt. Hva skjer hvis vi erstatter sigma her med det som vi kan beregne, nemlig standardavvik i utvalget. Denne S-en jo et estimat på sigma. Så jeg kan se hva som skjer da. Vi setter nå x-strek minus my delt på S i stedet over roten av n. Så sier teorien at så lenge n er såpass stor som dette sånn, så kan vi fortsatt regne med en standard normal fordeling for den her. Yes. Så jeg tror jeg husker når jeg lærte om dette selv, så skjønte jeg ikke hvorfor ok, du kan sette opp dette sånn, dette fordeling til et eller annet, men her inngår det jo en ukjent parameter. Hva poenget med å vite dette her? Jo, poenget, det skal vi komme til ganske snart. Det nemlig akkurat dette resultatet her sånn, som skal gi oss de feilmarginene. La oss se hvordan det funker. Så legg merke til at de to resultatene, spesielt det siste der da, som viktigst for oss, sier noe om fordelingen til x-strek. Så vi har en normal fordeling på x-strek, og så standardiserer vi på det viset her sånn, og får en standard normal fordeling. Så la oss starte med resultat 2, og så si at vi ute etter en 95% feilmargin i estimatet for my. Så da vil vi ha noe sånt som dette her. Vi vil ha et eller annet tall, M195, som oppfyller dette her sånn med sannsynlighet lik 0,95 da. Så vi vil at det med ganske stor sannsynlighet skal vi kunne klemme my mellom to sånne grenser her. Så er spørsmålet, hvordan skal den da se ut? Jo, merk nå at vi vet at Z, hvis jeg skriver Z også for denne, Z fra resultat 2, den standard normal, da vet vi at Z ligger mellom minus 1,96 og pluss 1,96 med nettopp sannsynlighet 0,95. Det gjelder jo alltid for en standard normal variabel. Så det tallet der, det kommer jo rett ut av tabellen for standard normal fordeling. Så bare tegne opp standard normal, 0 der. Så har du 1,96 og minus 1,96. Og det som står inne her, det 95% da, sannsynlig. Ok.
Og når du først har gjort det der, så er det egentlig bare å sette inn uttrykket for Z, dette som står her. Så det må bli det samme som at mellom minus 1,96 og pluss 1,96 så har vi x strek minus my delt på s over kvadratroten av n med sannsynlighet 0,95 fortsatt. Ja, her skal det også stå en lik 0,95 nå. Og da ser dere kanskje nå at det begynner å nærme seg noe her, for nå har vi en ulikhet her, en tosidig ulikhet med et eller annet uttrykk her, men her står det i hvert fall en my inni her. Og alt det andre her, det ting vi kan beregne fra utvalget. Så hvis jeg nå begynner å regne litt på det som står inni her sånn. Dette gjelder med sannsynlighet 0,95. Hvis jeg klarer å regne om det som står her til en ulikhet av den formen, så er jeg faktisk i mål. Og det der er ikke så veldig vanskelig. Hvis jeg bare regner på det inni her sånn nå, så står det... Ok, jeg kan gange med s over roten av n. Det er et positivt tall. Så det vil bevare ulikheten, så da får jeg 1,96 ganger s over roten av n, mindre eller lik x strek minus my, mindre eller lik 1,96 ganger s delt på roten av n. Ok, jeg ikke helt i mål, men på rett spor. La meg trekke fra, skal vi se, ja, hvordan kan vi gjøre dette enklest? Trekk fra x på begge sider, eller x-strek på begge sider, så får du minus x-strek minus 1,96 s over roten av n, mindre eller lik. Nå står det en minus my her sånn. Mindre eller lik minus x-strek pluss 1,96 s over roten av n. Så da er jeg nesten i mål. Jeg vil bare ha vekk at det står minus my imellom der sånn. Så da ganger vi bare dette her med minus 1. Hvilken effekt har det på en ulikhet hvis du ganger med minus 1? Jo, det snur en ulikhet, så hvis det står 2 er mindre eller lik 3. Hvis du ganger med minus 1, så ser du at det blir minus 2. Det er større eller lik minus 3. Så når jeg ganger alt med minus 1 her, så må jeg bare passe på å snu ulikheten. Ganger med minus 1, da står det s over roten av 1 større eller lik, og så minus my ganger minus 1 er my større eller lik x-strek, og her står det en pluss, så det blir minus 1,96 s. Og da ser du at det er exakt det samme som står inni her. Bare at det er, ja, hva skal vi si? Den er flyttet over der, og den er flyttet bort der, og så svipper ulikhetene. Men det er akkurat det samme som står. Så da ser du, disse feilmarginene kommer ut her sånn, som 1,96 ganger s over roten av n. Så det blir denne her. Og alt kommer fra kjennskapet til fordelingen til x-strek her. Ja. Så der har vi den. Fyller litt på
Hvor kommer dette resultatet herfra? Hvorfor blir hvorfor blir x-strek tilnærmet normalfordelt når vi har store utvalg? Jo, det kommer rett og slett av at gjennomsnittet, det jo en sum av mange observasjoner. Så hvis dere husker fra statistikk 1, noe som heter sentralgrenseteoremet, så sa det at uansett hva slags fordeling du har på disse enkelte x-ene, hvis du summerer mange av de, så vil du til slutt få noe som nær normalfordelt. Så summen inni her blir normalfordelt, og om jeg da deler på n, så blir det fortsatt normalfordelt, og vi får disse resultatene her sånn. Så et praktisk eksempel på hvordan man kunne tenke seg å bruke et konfidensintervall. Det kan være fra lakseproduksjon. Si du har et svært anlegg med kanskje mange sånne mærer hvor du produserer laks. Og det kan være tusenvis av disse laksene, kanskje 40.000. Og så er du interessert i å ut fra noen slags markedsmessige vurderinger å slakte disse her hvis snittvekten over 2 kilo. Så disse fiskene har da litt ulik vekt individuelt, men du interessert i my, som snittvekt i hele populasjonen. Så har du ikke lyst til å ta opp alle disse 40.000 og så veie dem for å finne ut om du skal slakte dem. Det blir en fryktelig tung måte å skaffe informasjon på. Så du vil basere deg på et relativt lite utvalg. Vi tar opp 50 sånne laksetyper. Og så regner vi ut snittet der i det utvalget og standardavviket. Og finner da snitt 2,12, så det da litt over der vi skulle være. Her 2, som magisk grense for å slakte. Her 2,12, som vårt estimat. Men vi har lyst til å være ganske sikre på at my større enn 2. Og det vet vi ikke ved å bare se at det estimatet 2,12. Vi må se på feilmargin eller konfidensintervall. Så vi regner ut et 95% konfidensintervall. Da må vi ta med standardavvik i utvalget, som 0,15. Og så er det bare å sette inn i denne formelen her, sånn. Og får da fra 2,078 her, opp til 2,16 omtrent. Så det betyr at undersøkelsen indikerer ganske kraftig at my trolig ligger i dette intervallet. Okay? Det en ukjent parameter, vi klarer ikke å finne verdien, men vi vet i hvert fall at den trolig vil være i dette intervallet, med 95% sikkerhet på en måte. Så vi tror at my i hvert fall større enn 2. Og det var det vi var interessert i. Så da tar vi sjansen på å starte produksjon fra dette anlegget. Ut fra den undersøkelsen. Yes. Det er forståelig. Det er en av de store ideene i statistikk på en måte, at man tenker seg dette. Går fra å tenke på et enkelt estimat til å tenke på estimering som en prosess som gir deg på en måte et stokastisk utfall, og så tenke på fordelingen til estimatet. Hvis dere forstår eller har en følelse av den ideen, så er det kjempebra. Thank you.
Da skal vi faktisk gi oss der. Nå det klart bare skal si at nå har vi jobbet med 95% konfidensintervall. Det klart at det kan være situasjoner hvor vi vil være enda mer sikker, for eksempel ha et 99% konfidensintervall. Og da skal ikke jeg ta noen av de detaljene her, men dere skjønner sikkert at den eneste forskjellen her blir at vi erstatter 95 her med 99, og så ser vi hva som blir da de nye grensene her. Så det eneste som forandrer seg at vi får en litt større faktor enn 1,96 her sånn, hvis vi går til 99%. Så de detaljene kan vi starte med, ja, vi kan jobbe videre med det til neste uke, tenker jeg. Og fredag blir det litt oppgaver. Og så kommer det ut en oblig som, ja. Den, jeg må se litt på når vi skal ha levering på den, men det blir i hvert fall ikke før neste fredag, tenker jeg. Det alt det kommer nå på fronten, så fort jeg har planen klar. Ok, da gir vi oss der.